Tusen takk og god morgen. Du sa det var hyggelig at det så mange som her, men det jo ut fra en alvorlig situasjon. For det ikke noe tvil om at situasjonen i Amazonas og i Brasil alvorlig. Her sånn i juli måned så det 2000 kvadratkilometer som blitt borte gjennom de brandene som der. Mye av dette jo branner på arealer hvor det har vært skadet skog fra før, men nå ser vi en betydelig økning i den avskogingen som skjer. Og det jo en tredobling fra det som var på samme tid i fjor. Og så det viktig når vi begynner, ja, hvorfor Norge så involvert i Amazonas, har vært det gjennom de siste 10 årene, ikke bare i Brasil, men også andre land, så det jo betydningen regnskogen har for at vi skal holde den globale oppvarmingen nede og ned mot 1,5 grad. Vi snakker mye om det som naturbaserte løsninger. Det kan være så mye som en tredjedel av det som nødvendig å oppnå, det vil si å ta vare på natur, en tredjedel av løsningen fram mot 2030 for å holde verden under 1,5 grad. Og jo sånn sett en sentral del av oppfølgingen av Parisavtalen, og en forplikt for alle land, og Norges største satsing internasjonalt jo den satsingen på klima- og regnskogssatsingen som vi har. Og det viktig også å se på, ikke dette bare innenfor klima, men det også, vi fikk jo flere rapporter i år, da Naturpanelets rapport som viser at 1 million av 8 millioner arter står i fare for å utryddes. Og vi fikk jo også for noen uker siden så kom også IPCC sin landrapport som viser jo hvor dårlig tilstand det også med arealforvaltningen og særlig da også landbrukets rolle inn mot det internasjonalt. Så dette en situasjon som vi må klare å stoppe, og det verden som må klare å ta vare på regnskog. Og så mener jeg det viktig å si at vi har hatt et godt samarbeid med Brasil siden 2008, og det var jo et initiativ like mye fra Brasil som fra Norge, hvor ideen bak Amazonasfondet kom tilbake i 2008, samtidig som den norske regjeringen, Kristin Halvorsen, var den norske regjeringen, hadde et samtidig initiativ for å ta vare på regnskog. Mens Amazonasfondet er jo på mange måter også blitt den måten å organisere regnskogssatsingen som har blitt en modell også inn mot de andre samarbeidslandene som vi har, enten det Indonesia i Sørøst-Asia eller det også de andre landene inn mot Amazonas, enten det Colombia, Peru, hvor vi utvikler et samarbeid, Ecuador eller Guyana, så jo modellen på det som laget fra Brasil. Og det viktig å si at det støtte til land som selv ønsker å redusere sin avskoging. Brasil har vært ledende eksempel for å få det til. Og det jo, og de har klart dette gjennom en kombinasjon av sterkere reguleringer og en bedre håndheving av det regelverket. Så avskogingen redusert fra på begynnelsen av 2000-tallet med mer enn 70%. Og det jo enorme tall som da redusert. Og vi har vært med på, Norge har brukt så langt 8,3 milliarder kroner. Og det viktig å si at det Brasil har brukt mye større ressurser i løpet av de 10 årene for å oppnå resultatene. Vi har vært med på å opprettstøtte oppunder 95 urfolksterritorier, 100 verneområder, vi har støttet miljøpolitiet, for å bekjempe ulovlig avskoging. Vi har 50 ulike miljøetater som Norge også har støttet opp under, og vi har også sertifisert og tatt vare på private skogområder. Det vel to ganger Norges territorium som også inne i det. Men nå ser vi en økende avskoging, og det jo på grunn av at du har et politikkskifte i Brasil, at du har en situasjon hvor man ikke støtter opp, men man, at det at det mange som utnytter situasjonen for å øke avskogingen. Det som bra
er at verden har vist stor oppmerksomhet om den situasjonen som nå sist fra G7-møtet. Dette kommer til å være et stort tema også på FNs klimatoppmøte i New York til neste uke, hvor vi vil løfte det som på det som da naturbaserte løsninger, inkludert regnskog, ikke bare i Brasil, men generelt i verden. Og så er vi i en situasjon hvor Brasil har brutt avtalen med Norge. Det har de gjort på to måter. Det største og den viktigste er jo at man følger ikke opp enigheten lenger om at vi fellesskap, eller det samarbeidet om å bekjempe avskoging. Det er jo det ene og det viktigste delen av avtalen. Den andre er at man har nedlagt styret i Amazonasfondet, og også nedlagt den tekniske komiteen i Amazonasfondet, som gjør at vi kan ikke lenger betale inn. Vi betaler jo for resultater som tidligere er oppnådd med redusert avskoging. Det betyr at vi skulle i år også ha utbetalt ca. 300 millioner kroner på at ser på de tallene som var fra 2017, hvor det var en nedgang. Men siden vi ikke har et styre, så er det ingen steder å betale dette inn. Så nå må vi gjøre en vurdering. Ok, hva er det neste steget for Norge, også opp mot Amazonasfondet? Men det viktigste er at vi må også påvirke for at politikken skal endres. Det er jo der grunnlaget for det som nå skjer er. Det er ikke sånn at Brasil ikke har ressurser til å stoppe de brandene som de har. Det har de vist gjennom 10 år og lang tid at de har ressurser dersom viljen er til stede. Så dette handler ikke om, og vi har vel en 500 millioner dollar som ligger i Amazonasfondet fra norsk side i dag, som kunne vært brukt dersom du har den rette viljen til å gjøre dette. Det som er viktig for oss er jo at vi må, når Amazonasfondet ikke fungerer som det gjør, så må vi allikevel prøve å påvirke situasjonen. Og da har vi flere samarbeid også for det, også i dag. Vi har en Governors Climate and Forest Task Force, som et initiativ fra ulike delstater, der også delstaten i Amazonas medlemmer, som vi støtter opp under. Vi støtter bekjempelse av ulovlig avskoging i et samarbeid mellom Interpol og FNs, jeg glemmer alltid hva det heter, men det er Office on Drugs and Crime. Vi har selvfølgelig støtte til ulike urfolksgrupper og sivilsamfunn i Brasil som går utenom det som Amazonasfondet, som jo skal tildele til ytterligere å begrense avskoging. Vi støtter det som Tropical Forest Alliance, som handler om de største oppkjøperne av landbruksprodukter i verden, om hvordan de skal ha avskogingsfrie verdikjeder. Vi støtter også noe som heter Amsterdam-partnerskapet, som er støtte med flere europeiske land, også om hvor du skal ha avskogingsfrie verdikjeder. Så vi er en... Det er en alvorlig situasjon. Norge har en posisjon i Brasil som bygget opp gjennom de siste 10 årene. Nå har Brasil brutt med den avtalen vi har. Derfor er vi der vi nå. Vi må da se på andre måter vi også kan påvirke inn mot Brasil, samtidig som vi selvfølgelig også styrker arbeidet med de andre skoglandene, også i Amazonas. Og spesielt positivt er jo det initiativet som har tatt fra Colombia, som samlet Amazonas-landene for en felles uttalelse, en uttalelse også hvor Brasil deltok, så må vi se hva som blir fortsettelsen av det. Så nå er vi har en brutt avtale. Vi bruker de påvirkningsmulighetene som vi har for øvrig. Vi har en dialog med Tyskland som også gir støtte inn på lik linje med Norge, riktignok i en mye mindre skala. Vi betaler omtrent 90%, de har vel en 4-5% av det som inne i Amazonasfondet, og vi har en dialog med Brasil. For det var ingen tvil om at vi har hatt et godt samarbeid, det gode resultater. Vi ønsker å ha et fortsatt samarbeid med Brasil, men da må det være basert på en enhet som vi også en del av, som handler om både
organiseringen omkring Amazonasfondet, men like mye må være en vilje og en felles vilje til å bekjempe avskoging. Takk. Og med det så gir jeg ordet til professor ved Økonomisk institutt ved Universitetet i Oslo, Bård Harstad. Takk. Så takk for invitasjonen, og at mikrofonen virker, det høres bra ut. Så ja, jeg forsker i samfunnsøkonomi, offentlig økonomi, politisk økonomi og miljøøkonomi, men likevel så forstår jeg også at Amazonas er ekstremt viktig, ikke bare for klima, men også for biodiversitet. Det er det største biodiversitetsområdet vi har. Det er et eget økosystem som lager sine egne skyer, og naturvitere tror at hvis skogen faller kanskje bare med 25%, så kan det slutte å lage sine egne skyer, og da blir det ikke lenger en regnskog, da kan det bli omgjort til en savanne. Så dette er ekstremt viktig, til og med for økonomer. Og Brasil har bevist at de kan når de vil. Mellom 2005 og 2012 så klarte de å redusere avskogingen veldig mye, og det var best i verden. Kanskje litt takket være norske regnskogsmidler, men også fordi at de hadde veldig lyst til å redusere avskogingen selv. De hadde masse kontroller og overvåkingen, og det systemet er absolutt på plass til at de kan redusere avskogingen dersom de vil. Men når de har en regjering som heller ønsker økonomisk vekst og utvikling, og spesielt i landbrukssektoren, og også gruvedrift, så hjelper det ikke med det som nesten er symboliske summer i den sammenheng. Vi er nødt til å regne med at hvis resten av verden har lyst at skogen skal bevares på lang sikt, så må midlene eller pengene som vi gir landet som råder over skogen må opp dramatisk. Vi må få med mange flere land for å gi penger. De må gi på en mye smartere måte, slik at velgerne er interessert i å støtte politikere som vil bevare skogen. Og pengene må kanskje gis på en form for eksempel av lån, slik som må betales tilbake, hvis, men bare hvis avskogingen vil øke. Så dette må vi regne med å gjøre på lang sikt. Men akkurat nå så har vi ikke et sånt system på plass. Og i stedet så har vi en regjering i Brasil som, med Bolsonaros regjering, som har lovet å utvikle Amazonas for gruvedrift, for landbruk, og han har sluttet å håndheve lover. Straffer gis ikke lenger for ulovlig hogst. Mange av sjefene for overvåkingsorganene har fått sparken, og de har heller ikke bevilgninger, og de må til og med annonsere når de skal gjøre kontroller på forhånd, og de har heller ikke lov å konfiskere masse maskiner og så videre. Så hele systemet som var på plass i Brasil er nede. Samtidig, ja, og det gjør jo at det er de interesser i Brasil som har lyst å hogge og brenne og utvikle Amazonas og grave og drepe, de har mulighet til å gjøre det akkurat nå. Det er en gyllen mulighet for dem nå som Bolsonaro har makten. Men samtidig så er Bolsonaro ganske upopulær blant mange i Brasil. Det har vært masse demonstrasjoner, og han får veldig mye kritikk i media, blant annet av landbrukseksportører som frykter for sine markeder, de frykter for boykotter, de frykter for kanskje handelsavtalene kan ikke bli gjennomført. Og Bolsonaro lytter til disse. Han lytter ikke, dessverre ikke til NGO-ere som regnskogsfondet lenger. Han er veldig skeptisk til uhjelp også. Men han lytter til landbrukseksportørene, for han vil være landbrukets mann. Så det er de som klarte å få han til å holde seg innenfor Parisavtalene. Det var landbrukseksportørene, som for eksempel en tidligere minister, Maggi. Og disse presser på fordi at de frykter for boykottet, markedstilgang, handelsavtaler. Og Frankrike, Irland og Luxemburg har også annonsert at de kanskje ikke vil ratifisere avtalen som Mercosur, inkludert Brasil, har med EU, med mindre avskogingen reduseres. Så et slikt press er det som ser ut til å virke. Det er det som får Bolsonaro til å bremse avskogingen, til å justere seg. Men 23. august så erklærte Bolsonaro en seier for sitt kommersielle markedsdemokrati. For Brasil og de andre Mercosur-landene hadde nå endelig fått på plass en handelsavtale med EFTA, ledet av Norge. Midt akkurat når presset var på det største, så skjedde dette. Så
Så vi må spørre Ola om hva som skjedde. Vi skal få svare senere. For handelsavtaler det gjør at landbruksexportørene blir mindre bekymret. De demper kritikken, og argumentene deres får uansett mindre kraft. Så denne seieren gjør det lettere for Bolsonaro å fortsette avskogingen, på samme måte som handelsavtalen med EU gjør det. Så jeg selv økonom, som i årevis har undervist businessstudenter i USA, om hvor viktig det med internasjonal handel. Og vanligvis så ville jeg diskutert meg helt hes om fordelene med internasjonal handel, spesielt i en sånn forsamling. Men dette var vanskelig å forstå. Så jeg vet egentlig ikke hva jeg frykter mest, om du godkjente dette, Olav, eller om du ble totalt overkjørt. Om rangeringen og hierarkiet i regjeringen er så strengt, at det nærings- og fiskeridepartementet og den ministeren som bestemmer alt, også på klima. Dette var overraskende. Så avisen i Schweiz har vært mye strengere med sine politikere enn det norske har. Næringsministeren i Schweiz har blitt kalt Brasils og Bolsonaros nyttige idiot, som ble enig med en sånn avtale nå. Så vi får prøve å finne ut hva som skjedde. Nærings- og fiskeridepartementet peker på at avtalen god for norske næringer. Torbjørn Røy Isaksen sier at vi ikke har tradisjon for å bruke handelsavtaler som straff. En kan selvfølgelig gjerne kalle det en gullrot i stedet, men vi har ikke så mange andre virkemidler i internasjonal politikk. Så man peker også på at det var Mercosur som plutselig aksepterte EFTAs krav, men så enkelt er det egentlig ikke, for Norge sendte en delegasjon fra Norge til Buenos Aires for å bli enige om avtalen 5 dager før dette gjennombruddet. Og så vil sikkert regjeringen peke på at avtalen har et kapittel om bærekraftig skogbruk og hvordan dette skal utføres. Så så lenge de har signert avtalen, så er Brasil forpliktet til å ha bærekraftig skogbruk. I så fall så er det 3 muligheter. Er det da innenfor det som vi nå ser i Brasil, at lover ikke håndheves, er det innenfor avtalen? Eller er det ikke innenfor avtalen, som vi har med Brasil? Vi har ikke sett teksten enda. Og hvis ikke det innenfor, så har altså Brasil brutt betingelsene allerede. En tredje mulighet er at det slett ikke innenfor, men avtalen trer ikke i kraft før den ratifisert neste år en gang. Og i så fall så vil Bolsonaro ha veldig sterk motivasjon og initiativer til å hogge og brenne så mye han kan nå, før denne avtalen gjør dette litt vanskeligere. Og ingen av disse 3 mulighetene er akseptable. Så det ikke så rart, kanskje, at det store motstand i andre land i Europa mot avtalen, det samles underskrifter for at den ikke skal ratifiseres, også i EFTA-landet i Schweiz. Stortinget bør kreve det at den ikke avtalen ratifiseres, eller at den stoppes, skrev Dagbladet på lederplass. Så en unnskyldning er kanskje at EFTA likevel er liten. Det er Kina som er den store importøren av landbruksprodukter fra Brasil. Og det er sant, samtidig som enhver avtale, til og med vår, kan sette en presedens og påvirke kravene til senere avtaler. Og nå skal jo Brasil og Mercosur forhandle med en rekke nye land om avtaler. De vil se da til tidligere tekster, blant annet i USA står i kø for en avtale med Mercosur. Men uansett så er vi viktigere som investor i Brasil. Så Brasil er Equinors største satsningsområde. Og i Brasil er det mange som har uttrykt bekymring for at kanskje investorer vil holde igjen dersom Brasil får dårlig rykte. Så hvis man prøver, det er veldig lett å bruke Google Translate, selv om man ikke kan portugisisk, for å forstå hva som skjer i Brasil. Og det er Bolsonaro justerer seg etter press fra landbrukseksportører, men også næringsinteresse, for han vil være et markedsmann, i tillegg til først og fremst landbruksmann. Mange er bekymret for at investorer vil holde igjen. Og det ser vi også skjer. Alt i januar, så med en gang Bolsonaro kom til makten, så argumenterte Dagens Næringsliv for at man vil bruke, vi har et virkemiddel som er virkelig monner, og det er at vi er en av de største investorene nå i Brasil, med Equinor, og at vi har ikke noen andre virkemidler å bruke akkurat nå. På lørdag så svarte Torbjørn Røe Isaksen i
i Dagens Næringsliv at det har over tid vært bred politisk enighet om den norske eierskapspolitikken som innebærer at staten forvalter sitt eierskap og ser på en klar rolle og ansvarsfordeling mellom eier og ledelse. Den daglige beslutningen av et selskap som også omfatter investeringsbeslutninger, den hører inn under styrets ansvar. Ok, men vi ser at til og med private investorer nå holder igjen. Det er eieren av Timberland, vil ikke bruke lær og skinn fra Brasil. Nordea utsetter obligasjonskjøp. Coca-Cola, Storebrand legger press på selskaper i Brasil. Og nå, nylig så har 230 investeringsfond skrevet under en felles erklæring om at de vil at lover skal håndheves, det skal bli kontroller, ulovlig hogst må elimineres, og til og med lovlig hogst skal reduseres. 230 investeringsfond som inkluderte DNB, KLP, men ikke NBIM, altså oljefondet. Så for det andre, så er det selskapene skal gjøre, de skal tjene sine eiere. Og eierne av store norske selskaper, som Equinor spesielt, to tredjedels av eierne norske folk. Og da, for at selskapet skal representere sin eiere, så må det altså gjøre det som i vår interesse. Det er det et selskap skal gjøre. Og når eierne så mye som de norske folk, så må altså selskapet egentlig ta inn over seg at interessene våre større enn det som vi ville vært i min interesse hvis vi hadde et eget bedrift, nemlig å maksimere profit. Når vi et helt folk, så er eierskapsinteressene mye bredere. Så da viser da Nærings- og fiskeridepartementet og Torbjørn Røe Isaksen til eierskapsmeldingen, som viser til denne klare fordelingen. Men eierskapsmeldingen, den setter retningslinjer for offentlige selskaper, og at eierskapsmeldingen noe som skrives om akkurat nå. Og det mange så gode grunner til at eierskapsmeldingen burde omskrives og ta hensyn til at interessene til store statlige selskaper, som Equinor, disse eierne har bredere interesser, som vi ser for eksempel nå i Equinor. Og når eierne har bevist det, ved at vi allerede har brukt milliarder på å forsøke å bevare regnskog. Og da det Kristin Halvorsen, direktør ved Cicero Senter for klimaforskning. Vær så god. Ja, tusen hjertelig takk. Jeg tenkte jeg skulle komme noen kommentarer til debatten, sett fra to vinkler. Mitt tidligere liv som politiker, og som samarbeidspartner egentlig for Regnskogfondet da vi fikk til denne satsingen. Og i dag med noe av den forskningen som vi har i forhold til Brasil. Men la meg bare starte med at Berge Furre på sine eldre dager lærte seg portugisisk og dro til Brasil for å studere hvordan nyreligiøse bevegelser kunne spre seg fra Sør-Amerika til Europa. Han var veldig fascinert av det. Og der ble han også veldig opptatt av jordokkupantbevegelsen. Og jeg og Bård Vegard Solhjell var med han på en stor reise i Brasil i 2004, hvor vi besøkte disse forskjellige jordokkupantområdene. Og det er egentlig bare et innblikk for at vi skal skjønne hvor forskjellig Brasil fra oss, og hvor enorme områder det vi snakker om. For det vi jo oppdager da jo at, ikke sant, hvis du kjører en bil langs en vei, så tar det kanskje en halvtime mellom hver port til hver gård. Og landarbeidere lever i store brakker, og vi snakker om i mange sammenhenger feudal-lignende tilstander og veldig sterke kapital- og eierinteresser innenfor landbrukssektoren. Det liksom ikke noe som ligner på Telemark eller småbruk eller noe sånt, og det tror jeg det må man skjønne hvis man skal klare å gjøre noe fornuftig i forhold til regnskog og avskoging og Brasil. Det som forskerne hos meg også sier er at vi må skjønne at det der med settler, det der med å rydde land, det der med å bryte ny skog, ikke sant? Alt det der, det en slags sånn gammel heltehistorie også i Brasil. Sånn at det mye av den identiteten man spiller på,
og som det spilt på her nå, når man klarer å mobilisere til en politikk som gjør regnskogsatsinga i revers. Og det også ganske fremmed for oss. Men la oss da ta et lite tilbakeblikk om hva var det som hjalp. Altså, vi har jo en suksesshistorie som har virket en gang før. Og det handlet blant annet om at Lars Løvold og Lars Haltbrekken fant det rette tidspunktet for å få regnskogssatsing på dagsorden, sånn at det var en av de store satsingene som vi hadde med oss til klimakonferansen på Bali i 2007. Og det var selvfølgelig ikke fordi lille Norge liksom tvang avskogen i Brasil på retur, men det var fordi at det var veldig gode kontakter mellom lokale bevegelser og en etter hvert brasiliansk politikk som fikk fortgang på dette. Og man fikk på en måte penger til å spille på lag med regnskogsatsingen. Og det dit vi på en måte må på nytt. Og nå har man fått et politisk regime som setter kortsiktig økonomisk gevinst på topp. Og kortsiktig økonomisk gevinst, det betyr avskoging. Og det vi jo snakker om her det som blant annet statsråden var inne på. Politikkendringer på en rekke felt som tar mindre vare på regnskogen enn før. Men vi snakker jo også om ekstremt store områder og ekstremt vanskelig overvåkning. Vi snakker om at når regimer skifter, så skifter også kanskje 40-50% av de som har i oppgave av å overvåke dette. Og det farlig oppdrag. Ikke sant? Dette voldelige, bevepnede aksjoner. Sånn at det liksom ikke noe sånn koselig små handelspolitikk bare vi driver og snakker om her. Men saken jo at vi må få penger til å spille på lag med regnskogen. Og det det vi har prøvd på i forbindelse med REDD-satsingen, men det var jo også mange andre forhold som gjorde at man lykkes med dette, og det var at både produsentene, store bedrifter, så at det var i deres egen interesse å ta vare på regnskogen. De var ikke tjent med i det internasjonale markedet at de ble sett på som verstinger både på klima og når det gjaldt biologisk mangfold og selvfølgelig fordi at Obama satt i det hvite hus og begynte å rasle med handels restriksjoner på dette og det der jeg tror vi må mobilisere på nytt. Nå har Bård gått gjennom handelsavtaler og da tenkte jeg at jeg skulle gå innom noen av de andre virkemidlene vi også kan ha. I CICERO så ser vi at det en helt annen oppmerksomhet i finansmiljøer og blant investorer i forhold til å forstå hva klimarisiko fremover. Det dreier seg selvfølgelig om å unngå direkte skade fra klimaendringer, flom og så videre, som vi jo ser har store økonomiske konsekvenser. I Norge har de direkte kostnadene til det doblet seg de siste 10 årene. Så det på en måte den ene siden. Det andre jo å forstå hva det som lønner seg i fremtiden. Hvor det vi skal sette pengene våre for at vi kan være sikre på avkastning i fremtiden. Og etter Parisavtalen så ble det jo jobbet ut av Mark Carney og Michael Bloomberg i en sånn taskforce, sjekklister for hvordan man skulle vurdere selskapers klimapolitikk og fremtid. Og en av de virkemidlene som de insisterer på, det at man skal stresstestes i forhold til om dette et selskap som lønnsomt, hvis vi lykkes med klimapolitikken. Og selskaper som baserer sin profit på avskoging i Amazonas, kan ikke være lønnsomme hvis vi lykkes i klimapolitikken. Og dermed må vi jo se på, har vi noen instrumenter som gjør at det går an å se hvem det, ikke bare direkte som har direkte avkastning av avskoging, men i de neste leddene. Og hvilke ledd det vi da snakker om? Kanskje norsk oppdrettsfisk, kanskje norsk landbruk. Vi en liten aktør, men dette vi må jo bare doble det sånn at det ser stor ut. Og i det øyeblikket man begynner å si, nei, vi skal ikke investere, nå skal selskapene være transparente, vi skal ikke investere i de som faktisk benytter seg av råvarer som kommer fra nybrent Amazonas, så har vi virkemidler som gjør at dette ikke blir lønnsomt. Og dermed så styrker vi også de kreftene som i regnskogland jobber for å bevare regnskogen.
Så det dreier seg selvfølgelig om å få opp disse finansielle instrumentene som gjør at investorer kan se hva det, hvor stammer det fra, og hva det som ikke baserer profitt på, avskoging. Men det betyr jo også at man kan tenke offensivt rundt oljefondets politikk på dette området. Og da har man mulighet, som oljefondet har gjort, de har jo gått ut av selskaper som direkte inne I avskoging, fordi man har etiske retningslinjer der man ikke skal medvirke til miljøskade og klimaskade I framtiden. Men man har også forventningsdokumenter på klimapolitikk I selskapene, som betyr at de kan være I dialog med selskapene for å få dem til å velge de mest miljøvennlige og klimavennlige alternativene fremover. Og den dialogen kan kanskje enda mer på en måte forandre selskapenes strategi. Når vi går rett ut, så står det kanskje noen andre der som bare overtar og tenker at ja, men da tar vi den, skummer vi den fløten. Hvis man går inn I dialog med selskaper og tydelig retning for det, så kan man bruke den makten man har som investor for å få til helt andre standarder. Og da vil man være med på å skape det markedet som gjør det ulønnsomt å drive med avskoging. Det høres veldig kjekt og greit ut. Og raskt, vi vet at det ikke er så enkelt, men jeg ganske altså når jeg ser hvor fort det har bevisstheten og ønske om å forstå hvordan klimaendringene og hvordan klimapolitikken kommer til å endre seg, hvor raskt økende den interessen har vært blant investorer og innenfor finanssektoren, så, og hvordan forbrukere stadig mer interessert I å faktisk også bidra, så tenker jeg at enhver som planlegger for å holde virksomhet fremover, kommer til å være opptatt av at man ikke bidrar til avskoging I Amazonas, og dermed skaper man et økonomisk klima som vil gjøre alternativene mer lønnsomme. Takk skal dere ha. Tusen takk til Kristin Halvorsen. Og med det så gir jeg ordet til Øyvind Eggen, leder I Regnskogfondet. Vær så god. Hjertelig takk. Jeg vil starte kort med bare spørsmål om hvorfor det skjer det som jeg ser nå. Og det litt fordi at I all den elendigheten så det litt interessant I et forum som Civitafrokost, hvor man opptatt av politikk, at dette veldig interessant case på hvordan politisk retorikk, populistisk retorikk, det som fører verden virkelig galt av sted. Fordi langt på vei så det ikke substansielle politiske grep som har ført til den situasjonen vi I nå så langt. Det forventningen om hva som kan komme. Fordi altså retorikken til Bolsonaro har gjort at folk føler at nå det fritt fram til å ulovlig avskoge. Det ikke blitt særlig mer lovlig å avskoge nå enn før, men altså retorikken har I seg selv ført til det med den situasjonen vi I. Og det sånn interessant at jeg håper det blir skrevet noen doktoravhandlinger og sånt om I fremtiden. Bare altså, ja, for det veldig godt case, og det, altså, fordi det også angår oss alle I så stor grad, og det kan jeg komme til nå. For altså, den retorikken under Bolsonaro setter oss alle I fare på flere måter. Klimaendringer en ting, og bare for å illustrere størrelsesorden, så det beregnet at hvis Amazonas forsvinner, så vil det tilsvare inntil 140 ganger årlige menneskeskapte utslipp. Nå vil ikke hele skogen forsvinne, så dette ikke et reelt scenario, men det viser størrelsesorden, og det viser alvor I dette her. Vi vil ikke ha sjans til å stanse klimaendringer hvis dette fortsetter. For det andre så det jo det at matproduksjonen I verden vil stå I fare. Det sånn at Amazonas, altså regnskogen, produserer sitt eget regn, og dermed, altså, det fører både til at regnskogen vedlikeholder seg selv som regnskog, en mye meteorologi og mye interessant stoff, men altså for å gjøre det kort, så vedlikeholder han seg selv, og han drar fruktighet inn fra Atlanterhavet, og deler med store deler av resten av kontinentet, sånn at store deler av landbruksproduksjonen I Brasil, som har gjort at Brasil et spisskammer for verden, helt avhengig av regnskogen. Og med, altså, nesten all norsk matproduksjon jo avhengig av mat fra Brasil. Og hvis skogen forsvinner, så kollapser det systemet der. Og det som gjør dette
Veldig alvorlig. Altså, en ting er det som skjer nå. Vi har mistet siden, eller fra juni til august, så mistet vi ca. 3 ganger Vestfold fylke, eller ca. Moss kommunes areal hver dag. Sånn at det er alvorlig nok det som skjer i seg selv. Men det er enda mer skummelt fordi at forskere snakker om det de kaller et vippepunkt. Det kommer til et punkt hvor skogen har gått så langt at skogen vil miste sin evne til å vedlikeholde seg selv og vil tørke ut videre, uavhengig av hva menneskene gjør. Og det er det skumle her, fordi at Bolsonaro vil ikke klare å ødelegge så store deler av Amazonas. Amazonas er så stor. Men han kan kanskje klare å føre oss til det vippepunktet, hvor det er for sent å snu. Og da vil ikke verden bli den samme lenger. Så det avgjørende slaget om Amazonas, det vil ikke være de siste kvadratkilometerne som går. Det vil være de kvadratkilometerne som bringer oss forbi det vippepunktet. Og det kan ligge rett foran oss. Ja. Så det er det virkelig skumle her, og det gjør altså det som skjer nå politisk i Brasil, det angår oss alle, og det angår vår fremtid. Og så er det sånn, fordi altså, det er politikk som driver frem den utviklingen vi har nå, så er det også et visst håp i dette her, fordi at det er også politikk som kan løse det. Brasil har vist tydelig, at politikk kan snu en negativ situasjon, for man har gjort veldig mye bra tidligere. Man kan gjøre det igjen, altså Brasil er et rimelig robust system, så man kan gjøre det igjen ganske snart, hvis man klarer å endre den politikken. Så hvis vi klarer å snu politikken, det vil si fra vår side, hvis vi klarer fra Norge klarer å motivere Bolsonaro til å snu den politiske retningen, så kan vi komme tilbake igjen. Klarer vi det ikke, så kan vi være på vei over i noe som er ganske tungt å se, tenke på konsekvensen av. Så på den bakgrunnen, la oss da starte altså med spørsmål om hva vi kan gjøre med dette her. Og starte med sånne viktige, sånne grunnleggende erkjennelser rundt dette her. For det første, som sagt, dagens situasjon er resultat av politikk, og det kan snus gjennom politikk. For det andre er det viktig å huske. Dette er en intens politisk debatt i Brasil. Den pågår overalt, den pågår i parlamentet, den pågår i media, den pågår rundt lunsjbord, i drosjer, og på gater og torg, eller på seg. Og Bolsonaro har ikke støtte for sin politikk på dette området. Så det er en kamp. Altså, politisk diskusjon kommer til å bli avgjort nasjonalt, men den skjer rundt et bakteppe av hva det internasjonale samfunnet sier. Fordi at Brasil er som økonomi veldig avhengig av resten av verden, og brasiliansk politikk, Bolsonaro, er veldig opptatt av å ha altså av næringsutvikling som, altså, som innebærer sterke relasjoner med næringsrelasjon til resten av verden. Sånn at det betyr noe hva resten av verden sier. Det vil bety noe for utfallet av den politiske dragkampen som pågår nå i Brasil. I tillegg så er det en viktig erkjennelse som er litt sånn uvant for oss som er langt nord i Europa. Sett fra Brasil så er Norge et veldig viktig land i Europa. Et mye viktigere land i Europa enn sett fra Europa. Og det er fordi vi har en historie som både innebærer altså en regnskogssatsing, som er veldig godt kjent for i Brasil. Tunge næringsinvesteringer over lang tid, altså mellom altså, 3 store selskaper, altså Hydro, Yara og Equinor. Over 100 andre bedrifter som er involvert i Brasil, og med en viktig soya-importør. Som er altså, med et viktig land, og man ser i Brasil, så ser man på hva som sies fra Norge. Det vet jeg veldig godt, fordi at mye av det som jeg har sagt til norske medier, har jeg sett oversatt i brasilianske medier dagen etter, sånn at de bruker Google Translate, de ser hva jeg sier, og de oversetter, og det går liksom med mange treff i Brasil. Så dette er viktig. Og det gjør oss en viktigere posisjon enn de aller fleste andre land. Så spørsmålet da, hva vi kan gjøre under dette. For det første så må Ola gjøre alt som er mulig å gjøre for å sikre at den norske bidragene til regnskogbevaring kan fortsette. Det er kritisk, jeg vet veldig godt at det er en veldig vanskelig jobb, men den må fortsette. Man må sørge for at de pengene som er gitt til regnskogbevaring må kunne fortsatt bruke seg det formålet, og at man kan videreføre en type samarbeid der. Ola trenger veldig stor hjelp. Til nå har han fått veldig, altså, veldig lite hjelp fra sine kolleger. Denne, altså den ferdige forhandlingsavtalen er den beste nyheten Bolsonaro fikk i august, tror jeg. Altså, det var kjempestøtte til det politiske regimet. Det kom på verst tenkelig tidspunkt, og det gjør det vanskelig å jobbe videre.
Jeg kan si mer om altså, kort om handelsavtalen. Altså, en handelsavtale et sterkt politisk virkemiddel før han vedtatt. Det veldig svagt politisk virkemiddel etter han vedtatt. Så det nå det kan brukes politisk, ikke etter at den ratifisert. I tillegg så må altså, Ola må få hjelp av sine kolleger, og han må få Erna med seg til et tungt diplomatisk og politisk engasjement overfor Brasil, som i Kåbe kan bli Norges next viktigste diplomatiske interesse for tiden, altså etter Norsk plass i Sikkerhetsrådet, som tydeligvis det viktigste. Hvor hele regjeringen må gå inn her, og de må legge næringssamarbeidet i potten. For det det som gjør at vi nå vil bli lyttet til. Og det, så det kan ikke drives frem som en forhandling bare om Amazonasfondet og regnskogarbeid. I tillegg det sånn at ja, en masse norske bedrifter kan gjøre en god del. Og det det fantastiske som jeg har sett nå, altså, KLP og Storebrand har gjort innovative og effektive grep som blitt omtalt i Wall Street Journal, som omtalt i masse brasilianske medier, som blir lagt merke til og så fungerer. Verdens største oppdrettsaktør, Mowi, har gjort stil. De har bare gitt signaler som ganske viktig. De har forstått at i denne situasjonen det viktig ikke bare hva bedriftene gjør, men hva bedriftene kommuniserer, fordi det blir lagt merke til. Og det har virkelig, altså, det har virkelig satt spor det som gjort, og det ganske kult, for det internasjonalt sett innovativt, de grepene som gjort på ryddige måter. Det det jeg kaller samfunnsansvar 2.0, hvor man da ser, altså bedriften ser sin plass i samfunnet, og ser hvordan den kan utnyttes til å engasjere seg ut over egen kjernevirksomhet, på en effektiv og stilig måte. Så kudos til de, og det vil bidra helt sikkert inn i den nasjonale dragkampen som pågår i Brasil. Og så det da dessverre sånn at de tre store norske aktørene i Brasil, og den aller største i særdeleshet, har så langt ikke kommet med effektive og innovative grep, og har ikke kommunisert noe særlig på heldige måter så langt, som i Brasil altså, har teppebelagt Brasil med annonser som bidrar til Bolsonaro sitt narrativ om liksom sånn at nå liksom noen arbeidsplasser og grønn vekst og greier og sånt. Altså det man har kommunisert så langt fra Equinors side i Brasil bare å spille på lag med liksom utviklingen under Bolsonaro, og man har ikke sett noe særlig mer av det enda. Så det ønsker jeg velkommen at Equinor gjerne etter å lide dytt fra sine eiere kan gjøre noe mer rundt det. Og det var tiden min ute, men altså oppsummert, sett handelsavtalen på vent til ting på plass, spør regnskogfondet om hva som skal være kravene, bare konkrete krav for dette. Altså, norsk bedrifter, norsk næringsliv, må på banen kommunisere og se på, altså, følge eksempler til de som har gått foran. Equinor kanskje i særdeleshet, fordi de størst og viktigst i Brasil. Og på litt sikt må vi da blant annet redusere sojaforbruket fra Brasil. Og det noe vi alle kan bidra litt til, hvor norske næringsaktører, ikke minst i oppdrettsnæringen, har en veldig viktig rolle. Takk. Tusen takk til Øyvind Eggen og resten av panelen for innledning. Nå skal jeg straks åpne opp for spørsmål, så bare gi meg et signal, så skal jeg skrive dere ned. Men før det så tenkte vi å ha en liten kort paneldiskusjon her. Du, statsråden er jo blitt utfordret her på denne handelsavtalen som Norge og EFTA har inngått både fra Bård og Øyvind Eggen her. Burde vi brukt handelspolitiske virkemidler i kampen mot regnskogen? Jeg tror det viktig å, for det første at det Mercosur. Så det altså, det Argentina, Paraguay, Uruguay og Brasil som vi har fått en enighet med. Og dette jo land som vi, hva skal vi si, vi har hatt et godt samarbeid med, og dette har vært forhandlinger som har pågått over lang tid, og det er land som jeg tror det vil være stor grad av enighet om at vi også bør ha gode handelsforbindelser med. Så det som har skjedd jo denne endringen akkurat i Brasil som har kommet nå. Og så mener jeg også som avtale, nå har ikke teksten kjent ennå, for den offentliggjøres når signeringen skjer, så har jo den de elementene i seg som en slik handelsavtale trenger. Den har referanse til både Parisavtalen, og den skal følges opp av de landene. Det er en del av forpliktelsen til avskoging, og den har også et nytt element som går på landbruk og bærekraftig landbruk. Så innholdet
i avtalen har jo de delene som der. Og så må det jo, siden det en avtale, så må det da ligge til grunn at man har forventningen også om at landene følger opp det som intensjonene som der. Og det har vi jo, og det har vi jo i lang tid hatt, også i Brasil. Så vi jo der nå. Nå står vi på en måte der også EU gjør. EU inngikk også en tilsvarende avtale i sommer, og så det da i den ratifiseringsprosessen som vi også skal inn i. For denne avtalen den vil jo, når den etter hvert som hvert land, når ett land i Latinamerika og ett land i EFTA har godkjent den, så vil den gjelde for de landene, og så implementeres den gradvis sånn der. Og hvor lang tid det vil ta, jeg vil tro at det i hvert fall et halvt års tid, så får man jo se når det vil komme til Stortinget, og så må vi jo se på også hva situasjonen når dette skal gjøres. Men, hva skal vi si, Brasil et land som vi normalt ønsker et samarbeid med, og det et land hvor vi ønsker også å ha en økonomisk handel som forbindelser. Det vi trenger å komme tilbake til det som har vært normalsituasjonen i 10 år, nemlig at vi har et samarbeid om å begrense avskoging. Kommentarer til handelsavtalen på Rasta. Ja, jeg kommenterer som min del av dette her, ikke sant? Ja. Blant annet handelsavtalen. Som jeg sa, så det ikke det ideelle at vi bruker handelsavtalen som straff. Det beste om regnskogsmidler, og der vi andre land hadde bidratt til tilstrekkelig solbeløp, hadde virket. Men akkurat nå så har vi ikke nok samarbeidsland som kan bidra med nok penger. Og vi har ikke så mange andre midler, så som Øyvind sa i sted, så det et veldig sterkt instrument. Og det noe som blir skrevet om i brasilske medier. Det det som gjør at landbrukseksportørene legger press på Brasil. Vi har EU. Med en gang EU gjør ferdig en avtale med Mercosur, så publiserer de teksten. Så den er tilgjengelig fra juni, så blir den tilgjengelig. EFTA har en annen tradisjon, de publiserer ikke teksten før den ratifisert. Og det kritikkverdig, fordi at da kan ikke vi ha en debatt om avtalen som man kan ha om EUs avtale. Men selvfølgelig, vi vet omtrent hvordan den ser ut. Vi vet hvordan EUs avtale ser ut. Den ganske lik. Og vi vet hvordan avtalen med Norge og Indonesia ser ut. Det at det inneholder forpliktelse til Parisavtalen, det ikke et veldig sterkt virkemiddel eller et argument, fordi Parisavtalen lar hvert land bestemme hvor mye de skal bidra til klimaendringer, og hvis man ombestemmer seg, eller ikke gjør det man ombestemmer seg for en gang, så får det ikke noen konsekvenser. Og de avskogingsfrie verdikjedene som Ola pekte på, har jeg fryktet heller ikke vil være verdt veldig mye, fordi at det så lett å hvitevaske. Det veldig lett å hvitevaske ulovlig hogst mot til lovlig hogst, og dessuten, selv om vi krever å kjøpe kun de sertifiserte, for eksempel sojaproduktene, så det nok av kjøpere andre steder i verden som lett bytter fra de sertifiserte til de usertifiserte når vi investerer på å kjøpe de sertifiserte. Da vil det totalt sett ha en veldig liten effekt. Til slutt, det fire land i Mercosur. Brasil det største, så dette er viktig. Argentina og Paraguay og Uruguay også med. Men det faktisk et bra poeng med at det fire land, hvis vi skal bruke dette som et virkemiddel, for da kan vi føre til at for eksempel Argentina vil legge ytterligere press på Brasil. De vil ha mye sterk, det vil lettere for Argentina legge press på Brasil enn det blir for de fleste andre land, siden at de er naboland og snakker samme språk og så videre. Så det at vi bruker Mercosur, det kan være hjelpe oss å få andre land med på å presse med Brasil. For ikke å gjenta det Bård har sagt, så kan jeg bare be folk om å rekke opp hånda, og de som tror at miljøpolitikk noen gang vil bli sanksjonert under denne handelsavtalen, om Norge kommer til å trekke seg fra avtalen hvis Brasil ikke går videre som forutsatt. Nei, det er ikke sånn handelsavtalen virker. Det er en del av politisk spill, og det er nå dette virker. Altså, de politiske før de vedtas, og det skjer nå. Og det viktige nå, altså på kort sikt, er det først og fremst at de går inn i en politisk narrativ, som helt avgjørende her, hvor Bolsonaro kan feire at han leverer det som han har lovet å levere, samtidig som de andre landene og Norge og det samme trekker seg tilbake på regnskogssatsingen. Det er helt perfekt narrativ for han, og det det vi har levert nå på kort sikt. Så kan vi snakke om krav for å ratifisere han og sånt, men det som må skje først er det at
Altså ikke bare at det må sies tydelig fra Stortinget at denne blir ikke ratifisert før en del ting på plass, og det konkrete krav kan dere få høre fra oss, men også at altså, regjeringen bør helst stansa nå og si at vi kommer ikke til å sende den over til Stortinget før Brasil skifter kurs. Det helt legitimt, det fullt mulig politisk, helt greit å gjøre, og det kan gjøres i dag. Statsråden skal få svare på etterpå, ja. Men først til deg, Kristin Halvorsen. Hvis den ikke gjør det, så ville jeg ønske meg, hvis jeg var Ola, at det ble maksimalt politisk bråk i Stortinget rundt den avtalen. For det i seg selv kan gi drahjelp i det videre arbeidet her. Og det forventer jeg også at, det har det jo allerede vært oppmerksomhet rundt, og det forventer jeg også at det blir oppmerksomhet rundt. Og alle som interessert i det av publikum kan jo bidra til maksimal oppmerksomhet rundt det. Så det jo veldig fint å ha noe med seg fra Civitas frokoster, som man faktisk kan gjøre. Aksjonisme stikkordet for Civita her i dag. Neida. Og så det det der med eierskap som man var innom her. Altså, og jeg helt enig i at man ikke skal sitte der fra politisk ledelse og gripe inn i de enkelte selskapene. Man skal være profesjonell på det. Men klima og forventninger på klima og miljø jo en del av kriteriene i forhold til et eierskap. Så jeg forventer jo at styrene i de selskapene som mest involvert her veldig tydelige på å formidle den forventningen til selskapene. Og jeg forventer for så vidt også at Equinor ikke har kommet ut med sin Brasil-politikk på korrekt vis i løpet av siste døgn. Og så så til disse andre spørsmålene. Jeg tror det er selvfølgelig ikke sånn at Norge kan gjøre en stor del, men vi litt større enn oss selv, holdt jeg på å si, i denne sammenhengen her, så det har betydning hvordan vi klarer å mobilisere. Og hvis regjeringen tar initiativ til at vi på alle områder, både når det gjelder handelsavtaler, når det gjelder hvordan vi tenker forventninger i forhold til oljefondet, hvordan vi tenker i forhold til eierskap, så kan vi faktisk bruke den rollen på på et område som utrolig viktig for den beskrivelsen som Øyvind gir av hvor nær man kan være tipping point i forhold til regnskogen. Det ekstremt dramatisk. Da skal straks du få ordet der og etterfølgt der og der. Men så skal selvfølgelig statsråd Elvestuen få. Ja, når vi snakker om timing, så tror jeg ingen synes at den var veldig bra, men det har nok en sammenheng med at dette har vært forhandlinger som har vært lenge, og det ikke bare situasjonen i Brasilien. Akkurat det har med en dynamikk innen en forhandling å gjøre, og like mye med Argentina som andre, at det kom som det gjorde. Men jeg vil mene fortsatt at i normalt så er det ingenting med innholdet i denne avtalen, som det noe feil ved. Så det jo situasjonen som sådan som har oppstått i Brasil. Og vi jo på mange måter der nå, som også EU som inngikk en tilsvarende avtale også i sommer. Og så tror jeg skal ta med meg det rådet jeg fikk tidligere når vi hadde møte, at for Norge nå så gjelder det å manøvrere klokt inn i dette. Og det vil si at, og husk på at Brasil, som også var inne med, Brasil like variert og sammensatt i dag som det var for et år siden. Og det en enorm diskusjon også i Brasil om hva på en måte den veien videre. Og vi må også bruke hele det apparatet vi har, løfte dette inn i FNs klimatoppmøte som vi har nå. Nå har du også endelig en mye større internasjonal oppmerksomhet om betydningen av å ta vare på regnskog, som jo Norge har vært ganske alene om de siste 10 årene, med litt støtte fra Storbritannia og Tyskland. Men nå dette på toppen av den internasjonale diskusjonen. Det må vi klare å utnytte, både inn mot land, men også inn mot de største bedriftene, hvordan vi påvirker dette stort. For vi en mye større aktør enn størrelsen vår alene skulle tilsi. Også om man nevrerer klokt på hvordan vi skal kunne både støtte opp under og påvirke enten det delstater eller andre også i Brasil. Og da det ikke sikkert. Det ofte vi bør gjøre ting som ikke nødvendigvis skal stå i avisen hver eneste gang vi tar et initiativ. For dette handler om å oppnå resultater og klare å få til den endringen over tid. Spørsmål for deg. Reis deg og presentere deg og snakke inn i mikrofonen. Så det refleksjoner og tanker, så sitter man litt
De siste 10 år eller så har gjennomgått en ekstrem periode med korrupsjon, og hvor stor del av den politiske eliten enten tiltalt eller sitter i fengsel i dag. Spørsmålet slik jeg fortolket det, også fordi bak for mikrofonen forsvant, var liksom situasjonen i politisk situasjon i Brasil med korrupsjon og videre. De midlene som allokert og som går via Amazonasfondet, og som har vært godkjent gjennom styret der, Er vi trygge på at det har gått, at de går dit de skal? Og jeg mener at det, og resultatene også, som jeg gikk jo noe igjennom det, liksom resultatene av de siste 10 års innsats, mener jeg det kan vi med stor sikkerhet vise til. Og det har jo vært også undersøkelse på dette i, både i Brasil og også Riksrevisjonen her, som mener at dette kan vi, systemet virker, og vi kan med stor trygghet på en måte kunne videreføre det, men problemet er jo at nå har vi jo ikke noe styre, og vi har heller ikke noe teknisk komité som sikrer at du har den oppfølgingen som vi trenger. Nå er det selvfølgelig veldig lett å være etterpå klok, men kunne det tenkes at vi hadde en tilbakebetalingsavtale i større grad, eller at man kunne aktivt inn og kjøpt eiendom og lagt det brakk? Den måten er satt opp på. Dette er en bilateral avtale, så alle de avtalene de ligger selvfølgelig inne. Så både de pengene, ikke de selvfølgelig som er brukt, men det er jo store midler som ligger i Amazonasfondet, så vi har alle de rettighetene til å gjøre og kreve både tilbake og alt mulig hvis vi ønsker det. Men her sånn gjelder det. Nå gjelder det å manøvrere klokt. Og det er også viktig å si at de pengene som er tildelt via Amazonasfondet, de utbetales også nå. Så alle prosjektene som er i gang satt, de videreføres, og de jobbes det med. Så det er snakk om er om vi skal betale inn. Det gjør vi ikke. Og så er det eventuelle nye prosjekter som jo selvfølgelig er mye vanskeligere når du ikke har et styre. Eller en enighet om å stå på avskoging. Bård Harstad, kort før vi tar et spørsmål. Litt om regnskogsavtalene også, fordi de er ekstremt viktige, fordi hvis vi får Redd Plus-kontraktene til å virke, så kan så, og kun da, så vil andre land også bidra til regnskogsatsingen. Det setter også president for hvordan vi gjør med andre land, som Ola sa. Og derfor synes jeg det veldig pussig og veldig kritikkverdig at kontraktene er så enkelt utformet som de er. Jeg vet ikke til hvilken grad ditt departement i tidligere tid konsulterte med forskning om å hjelpe hvordan man skal sette opp en sånn avtale, for det virker, det er veldig, veldig enkle, lineære avtaler. Og hvis man hadde spurt økonomer som jobber med for eksempel hvordan kontrakter settes opp med andre partnere i business, men også i mellom land, så hadde man ikke satt opp avtalen på den måten. For eksempel, vi betaler for at det skal være bevaring, og hvis det senere blir brann, så har vi ingenting vi skulle sagt med hensyn på det. Hvis man i stedet for å ha det gitt det, som jeg nevnte da, som et, for eksempel som et lån, som pengene var deres, og det var ikke noe rente, så lenge skogen sto, så ville det ha blitt veldig vanskelig for oss nå å starte med avskogingspolitikken, for da ville han satt seg selv i gjeld. Så det finnes mye smartere avtaler å sette opp enn det vi har sett til nå. Kort. Ja, men det er viktig. Husk på at det er samarbeid. Vi støtter bare opp under den viljen som er i de landene som vi samarbeider med. Dette er jo ikke, det er jo ikke sånn at vi kan diktere på en måte en kontrakt eller noe. Vi har et samarbeid der Brasil jo tidligere og Colombia i dag, Guyana, også Indonesia viser betydelig vilje til å redusere sin avskoging. Og dette er jo myndighetsutøvelse i første rekke, at du får opp lovverk og regelverk som bygger opp under dette, og så støtter vi via disse fondene for å støtte opp under det igjen. Og jeg mener at det er en modell som har virket, også den modellen at vi har disse resultatbaserte, eller vi har jo to utbetalinger. Først så vi støtter jo opp under systemendringer inntil landene kommer dit, at du også kan få en organisering omkring da resultatbaserte utbetalinger. Så dette mener jeg, det virker, men det forutsetter jo at det er et samarbeid, og hovedjobben er det landene selv som må ta. Vi støtter opp under og gjør det enklere.
Da har vi et spørsmål bak der. Ja, hei, jeg Henrik Wig. Jeg forsker på utviklingsøkonomi ved Oslo Met, og samtidig så driver jeg et biodieselproduksjon I Colombia sammen med Siem. Jeg mener også som Harstad at det på tide å ta fram storslega. Det brenner I Brasil, og det brenner like mye I Colombia, som jeg også jobber. Det handel som faktisk virker, og det kunne stoppe veldig mye produksjon og få solgt varer. Men jeg veldig liksom skeptisk til kun slegga og pisken. Det må også være gullerot her. Så ser du noen form for gullerot vi kunne tilby dem for å legitimere at vi faktisk går videre sammen? Da vil jeg selvfølgelig gi mitt eget svar, og det jo at vi har et enormt biodieselproduksjonsbehov I Norge, hvor da Elvestuen har satt opp 40% innblanding som målsetting for 2030, og denne varen finnes ikke I Norge. Så mitt spørsmål til deg, Ola, liksom, når vil du gjøre noe proaktivt for å kunne integrere og bruke utviklingsland, for det den komparative fortrinnene de har, så rett og slett å produsere biomasse, og heller la den norske skogen stå urørt, for at den ikke konkurransedyktig, og vil koste enormt I forhold til hva vi kan gjøre der nede. Gullerot har vi jo. Vi har jo 500 millioner dollar stående I Amazonas, som dersom vi har en enighet som klart til både bekjempelse av brann og alt mulig. Dette midler til, og de der, men det må være en felles enighet om politikken. Og så det jo hele tenkningen omkring betydningen av å ta vare på skog. Og det Brasil har vist, jo at når du tar vare på skogen, så kan du også øke den økonomiske utviklingen. Du får mer produksjon I landbruket samtidig som du øker som du ivaretar skogen. Akkurat som den nyeste rapporten nå som kommer fra denne Food and Land Use Coalition som da går på som jo viser hvordan du skal brødfø 9-10 milliarder mennesker samtidig som vi når klimamålene og samtidig som du ivaretar da det biomangfoldet som som viser jo nettopp at vi må få fram det at det lønner seg økonomisk for Brasil alle de andre regnskoglandene og ivareta skogen samtidig som du har den økonomiske utviklingen så hele den hva skal vi si den hele tenkningen omkring økonomisk utvikling og det å ta vare på både regnskog og ta vare på natur må utvikles videre det dette handler om en, vi skal kutte alt fossilt drivstoff det må verden gjøre To, vi må ta vare på natur. Vi trenger mer natur I fremtiden. Og tre, jo nettopp det vi utfordringen at vi skal utvikle en global økonomi innenfor naturens tålegrenser. Det den store jobben med sirkulær økonomi, med en bioøkonomi, men også et landbruk som innenfor naturens tålegrenser og ikke ødeleggende som det jo globalt I dag. Da var det et spørsmål der, og det fortsatt tror vi har tid til I hvert fall et spørsmål til, så hvis du bare trekker på den. Hei, mitt navn Bjørn Otto Sverdrup, og ansvarlig for klima og miljø I Equinor. Så jeg tenkte jeg bare skulle si noen ting til det som har blitt sagt her, og var bra. Du, vi har jo ingen verdikjede som knyttet til regnskog, I betydning av landbruksprodukt, eller soja, eller gruvedrift. Men vi har en stor virksomhet I Brasil, både med først og fremst olje og gass, men også solenergi og forhåpentligvis offshore vind snart. Og det gjør jo at vi har et veldig viktig ansvar for å opptre riktig I Brasil, og konsistent på den måten vi opptrer for øvrig. Og I avisa I dag, så tror jeg de som kjenner oss, mange av de ble veldig overrasket når de så noen uttalelser der, som skapte liksom usikkerhet om hva vi egentlig mener. Og det bare være veldig tydelig med det vi har vært opptatt av. Vi har sagt vi veldig bekymret for avskoging som vi ser. Vi har vært veldig opptatt av at Brasil må raskt komme tilbake igjen på det positive sporet det var for noen år siden med redusert avskoging. Og dette har vi tatt opp faktisk på høyeste nivå I Brasil og delt vår bekymring. Så når du, Eivind, spør oss hva kan vi gjøre, så gjør vi I hvert fall noen ting. Vi har tatt det opp, og da har vi lagt vekt på at det uheldig for klima. Biodiversitet I Brasil vi må ha et globalt perspektiv også rundt Amazonas og at det uheldig for Brasils anseelse allment det andre at vi har tatt initiativ til å bidra til å forsterke arbeidet med vern av tropisk regnskog på å prøve å få utviklet en standard som kan tiltrekke mer privat kapital til vern av regnskog
Og det blir lansert på mandag i det klimatoppmøtet på FN. Og så det jo sånn, vi kan de virkemidlene som du pekte på, om i og med at vi ikke kjøper kjøtt eller soja, så har vi ikke den samme type direkte virkemiddel. Så der vi. Men egentlig, jeg har lyst til å ha et spørsmål til dere, og dette jo problemstilling i Brasil, men det også en større internasjonal problemstilling med en liksom utrolig nedbygging av tropisk regnskog. Hvordan kan vi få flere land med i donorarbeidet for å øke kaka, og hvordan kan vi få flere private aktører med i å investere avsted midler for å insentivere økt vern av tropisk regnskog? Da skriver dere det spørsmålet ned bak øret, så har vi et siste spørsmål der oppe før vi tar en svar på spørsmålet og tar en siste runde i panelet før vi avslutter. Tusen takk, Knut Gjelleseth. Det ligger litt i fortsettelsen av min, han som var på første benk her, som spørte om hva som får flere med, for det jo et ord som ikke ble nevnt her, det Letizia-avtalen, som ble inngått nå nettopp. Ble instruert om ikke å ha lange innlegg, men jeg noterer meg at Olav Elvestuen nikker, så han kan kanskje gi en kort introduksjon. Hva Letizia-avtalen, og hvordan ser man på den for norsk myndighets side? Det kan jo kanskje være en grei avslutningskommentar sånn sett da, for det her peker mot noe som både Halvorsen og andre var inne på, nemlig narrativet her. Å komme seg ut av dette narrativet på at man skal liksom, bryte ny skog, bryte nytt land, bygge opp nytt jordbruksarealer, og det man hadde i Norge før, så for 152 år siden, var at man gikk vekk fra det til å ha en skogplanting, en oppbygging av skogsområder. Den store skogplantingsbevegelsen i Norge og andre plasser, som skapte en nytt helteideal. Helten var ikke den som reiv ned skogen, men som tok vare på skogen. Dette viktige greier, ikke sant? Men Ola, fortell mer om Letizia-avtalen, og hvordan ser dere andre i panelet på den avtalen, både på den faktuelle og på den metaforiske heltehistorien som ligger latent der? Da har dere ett minutt hver før vi skal avslutte for å svare på to spørsmål og siste kommentar. Vi begynner i motsatt rekkefølge med da Eggen, Halvorsen, Bård, Harstad og statsråden til slutt. Ok, på ett minutt, det var vanskelig. For det første, ingen her snakker om pisk noe sted. Vi har bare gullerøtter. Regnskogstøtten, handelsavtalen, tungt norsk næringsengasjement, Innovasjon Norge som pusher norske investeringer, handel med soja, alt er bare gullerøtter. Det de som nå må brukes klokt. Punkt to. Og det går også på det, altså hvordan får flere aktører med på dette her. Etter august 2019, så vil ingenting være som før. Den internasjonale oppmerksomheten om dette feltet har vært så massiv at ting kommer til å endre seg. Det gjelder staters engasjement, det gjelder bedrifters engasjement, som allerede har vist seg, og vi venter enda på Equinor, som viser at det ikke lenger går an å drive business as usual. Og det leder meg til punkt tre. I den situasjonen vi er i nå, så handler det ikke bare om å rydde opp i egne verdikjeder. Det er sånn, det er første generasjon av samfunnsansvar. Det handler om å se hvilken rolle man har som en tung aktør i et samfunn, i kraft av å være en attraktiv investor og arbeidsgiver, alt mulig, og bruke den rollen på en ordentlig måte ut over egne verdikjeder. Og det spiller inn i en pågående politisk dragkamp i Brasil, som utgjør en sånn altså, kompleks politisk økonomi, hvor små grep kan endre utfallet. Det det handler om nå, og det må gjøre det i alle fall. Et minutt. I forhold til de politiske initiativene eller, som har vært tatt, og som man kan gjøre videre, så er jeg for så vidt enig i at det gulrot man snakker om, og spille på de riktige kreftene. Altså sørge for at man oppfører seg sånn at man styrker de kreftene som faktisk må få gjennomslag hvis man skal endre politikken. Men i forhold til markedet så har man jo en stor pisk. Hvis man slutter å etterspørre de varene som er knyttet til direkte eller indirekte avskoging. Og det tror jeg der er det et stor kundemakt som vi har alle sammen. Det er også en stor makt i forhold til det som investorer og andre kan gjøre, og det er en stor makt i det som oljefondet og selskaper kan gjøre. Og det er jo den pisken som på sikt vil virke. Hvis det er mindre lønnsomt å avskoge enn det er å bevare regnskogen, så kommer makten til å rå, holdt jeg på å si. Så penger teller. Og derfor tenker jeg at det er egentlig det en jobb. Det betyr at alle egentlig kan bidra på sitt felt. Man kan bidra til å styrke de økonomiske virkemidlene som ligger her, som storting og regjering har ansvar for. Man kan bidra til å være en aktiv forbruker.
Pasta. Bjørn, for å få med flere land, så må vi selvfølgelig få kredit for avskogingsrevolusjonen I Parisavtalen. Og vi må vise at det fungerer, at det suksessfullt. Og da må vi sette ut smartere avtaler, og der har økonomien mye å bidra med. Henrik, jeg helt enig, gulrot, men om man kaller det gulrot eller pisk egentlig nesten en definisjonssak. Jeg helt enig med deg, så lenge vi ikke har nok andre donorer og vi ikke har penger, så må vi bruke de virkemidler vi har. Vi en stor investor. Bjørn, selv om at Equinor ikke driver, har avskoging eller skog I verdikjeden, så lytter man til utenlandske investorer så lenge de brysomme hva som skjer I Brasil. Fordi de lytter mer til hva som skjer blant investorer og markedspartnere. Så det at det, som Øyvind sa, viser at man gjør det veldig offentlig kjent nå, at handelsavtalen med Mercosur og EFTA, den står og faller på at avskoging skal reduseres I Brasil, så vil det få oppmerksomhet I andre land I Europa, og spesielt I Brasil. Statsråd. Nei, vi må gjøre mange ting samtidig, og det viktigste, og det ikke noe vi begynner med nå, det å løfte dette med naturbaserte løsninger inn I Parisavtalen. Det gjorde vi I hele Kalifornien og toppmøtet I fjor, det gjorde vi I Katowice, det gjør vi nå, det hele oppbyggingen fram mot det klimatoppmøtet som neste uke, hvor det vil være et av hovedtemaene for oss, nettopp å løfte denne betydningen. Og det har vi jo fått når G7 har gjort det samme. Vi har et nærmere samarbeid med Frankrike nå enn det vi har hatt tidligere, der det mye initiativ. Det vil vi være med på, og det vil jo ikke stoppe I New York. Dette vil fortsette også når vi skal fremover, både nytt toppmøte I Santiago I høst, at vi må løfte opp denne delen som en del av klimaløsningen. 30% frem mot 2030. Det helt umulig å nå 1,5-gradersmålet uten. Og også koble det med den avtalen på natur som vi trenger å ha på plass I Kina neste høst. Og jeg jo ikke bare klima- og miljøminister, jeg også president I FNs miljøforsamling, og det fram til FNs miljøforsamlingsmøte I Nairobi I 2021. Og alt dette må løftes inn på dette. Og så trenger vi å bygge videre at hele tenkningen omkring hvordan vi skal ha en bærekraftig økonomi I verden må utvikles. Så dette handler ikke bare om å løfte dette innenfor det som myndighetsutøvelse og statene. Det like mye at næringslivet må mobiliseres også. Alle investorene må mobiliseres inn I den samme tenkningen. Så dette en stor sak. Og for oss det viktig å løfte regnskog globalt. Ikke sant? Det ikke bra. Ja, nå det situasjonen I Brasil, men vi taper katastrofalt også I Kongo. Så løfter også inn I Kongo-bassenget det som behovene I Sørøst-Asia. Og landene, de andre landene også I Amazonas, der kommer Leticia, jeg tror det mer en uttalelse enn en avtale, hvor det jo positiv. Nå, jeg tror det ni land, der de har nevnt de vi samarbeider med, Colombia, Guyana, Ecuador, Peru, men også Suriname og Bolivia. Og det som var overraskende at Brasil også stilte seg bak uttalelsen. Så om det et tegn på om det et skifte, det vet jeg ikke. Det ingenting som tyder på det når det gjelder politikken. Men det som å ta med seg jo at Colombia tar en så sterk lederrolle på dette. Og den kolumbianske presidenten løfter på en måte å ta vare på regnskog som sin hovedprioritet med president Duque. Og det riktig at du har også tapet regnskog I Colombia, men der går tapet ned. Og det en aktiv bekjempelse fra myndighetens side for å stoppe avskogingen, så den må vi jo bygge opp. Før vi avslutter med å gi paneldeltakerne en stor applaus, så vil jeg bare minne om at neste Civita-frokostmøte førstkommende tirsdag, 24. september, hvor vi stiller spørsmål om alle kan bli norske. Dere kan melde dere inn på civita.no. Og med det så ønsker jeg å takke panelet og takke publikum, og ønsker alle en riktig fin dag.